set up there very safe. But I never saw this picture. Jeg la ikke utsendet i den, ja, det da var. Det er jo slutt ting vi hadde. Aldri gått til, så var jeg sikker på om han kommer helt med igjen. Det er en som har radio, vet du. Finker du fin nå? Finker du fin der nå?
kamp, jeg.
Alle prater om at det skal være så grunt og greier. Faen, jeg har vært så skuffet med denne greiene her. Hva faen er det så? Hæ? Jeg må jo ikke rike. Ja, faen, det blir da litt en HS. Ja, det er en gammel 303, eller? Noen bilder igjen, altså. Det kan køste en 4 million tøkker inn i Kina, tror jeg, min bil. Og så sa han, nei, det kan ikke jeg, men det det ikke vært, det penger min, så er det min mening. Så da du køste en 4 million tøkker, så er det 4 million tøkker. Ja. Så da får du trymme, da. Det skal jo være digital, disse her, da, men... Det er jævlig, altså, dette... 110, er det for den... Ja. Og så har du her, har du at det er til brukt den 20-kilo-serven på gassen. Det trenger den jo, på sånn stor motor, så. Ja. Eller kommer der. Så vil du ikke fly, jo. Nei, men i dag vil jeg ikke fly, men jeg hadde kun bare veldig bort, da. Nei, det henger litt for dårlig ned, altså. Prøvde å kjøre på vannet, og jeg var jo død før, da. Nå kom freis, så begynte den å gå ned i vannet. I båt? Vink en gang til, da. Det er fint at du gjør av det en gang til. Du har det, ja? Jeg tror ikke det. Det er plastikkotter. Hæ? Det er plastikkotter. Det er plastikkotter, ja, det er det. Trikå! Ja, det var det. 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 Det var det.